Hei, og velkommen til denne lille opplæringskurset i hvordan stå på snowboard. Denne filmen og dette opplegget er laget av Magnus Nord, bygd på et opplegg laget av Are Stenberg og Norges Snowboardforbund. Hjelp av dette kurset håper jeg at du skal få en metodisk tilnærming til hvordan du kan lære deg å stå på snowboard. Og kanskje viktigst av alt, hvordan du kan hjelpe andre til å lære å stå på snowboard. Det er nemlig mye tryggere å ha en hjelpeperson som er rundt deg og hjelper deg de første gangene når du skal begynne å stå på snowboard. Hvis du faller veldig mye til å begynne med, så blir du fort redd, og da blir det vanskelig å lære å stå på snowboard. Derimot, hvis vi starter opp, er veldig trygge og er i trygge omgivelser, så blir dette her mye enklere enn hvis man blir redd. Så gjennom denne filmen så kommer det til å komme masse småsnutter som viser deg hvordan du skal ha en progresjon for å lære å stå på snowboard. Og du, lykke til! For at man skal kunne stå godt på snowboard, er det viktig at man har en god grunnstilling. Nå skal jeg prøve å vise deg noen tips i forhold til å finne riktig grunnstilling. Det første, det er at man har en lett bøy i knærne. På denne måten. Så man står litt sånn henslengt. Så er det hofta over brettets midtpunkt. Og hvis vi tenker oss nå at jeg bæsjer på brettet, fysj av meg, kan ikke snakke om sånn, men hvis vi tenker at nå skal jeg bæsje, ofte så kan man ta en handske, og så kan man ta det over rumpa, og så slipper man handsken. Og den handsken, den skal da falle ned på brettet. Slik at, det gjør vi for at man ikke skal stå for langt bak med rumpa, og derfor er det såpass bøy i knærne, at hvis vi bæsjer, så faller bæsjen eller handsken på brettet. Vi skal ha skuldrer rett over knærne, det vil si at det skal være parallelle tær og skuldre. Så er det dette med armene. Vi skal ha armene som vi har, hvis vi sier at dette er fartsretningen, så skal armen fremover, og så skal den andre armen henge slakt. Dette blir jo omtrent som å spille luftgitar, ikke sant? Så hvis du tenker at du skal spille luftgitar, så skal den liksom henge litt løst som du spiller med høyre armen, og så peker du fremover i kjøreretningen. På denne måten er naturlig kjørestilling. Så skal vi også alltid passe på at vi skal være rett i ryggen. At vi skal ha rett rygg når vi gjør dette her. Så hvis jeg står sånn, så skal jeg ikke titte ned sånn. Det er det veldig mange som gjør feil. At man er veldig opptatt av det som skjer der nede. Så vi skal stå her. Og så skal vi stå med rett rygg i rokkestilling. Og så skal vi ha blikket i fartsretningen. Så vi skal titte dit vi skal, og vi skal ikke titte rett ned foran oss dit vi skal. Vi skal titte langt fram, eller rett ned i bakken, når vi kjører nedover. Jeg skal gi deg en liten huskepinn i forhold til alle disse tingene som vi skal gjøre. Og det er bart. Tenk Bart Simpson. Bart i vårt tilfelle, det står for B. Den står for ben, bøyde ben, og bæsje. A, den står for armer i gitarspill. Så har vi R, som står for rett i ryggen. Og T, for å være litt tøff i trynet. For du må være litt tøff i trynet for å tørre å stå på snowboard. For i snowboard så må man alltid legge vekta fremover, og ikke rett vekta bakover. Så for å være tøff i trynet, så bøyer vi oss forover. Så husk bart når du skal jobbe med grunnstillingen i snowboard.
Når vi skal stå på snowboard, så spørsmålet hvilket bein skal være først. Skal det være venstre beinet, eller skal det være høyre beinet som skal stå først nedover bakken? Hvis du står med venstre beinet først nedover bakken, så kalles det for å stå regular. Hvis du står med høyre beinet først nedover bakken, og at du føles mest bekvem med det, da står du goofy. Tenk på langbein på engelsk. Så har vi noen øvelser vi kan bruke for å finne ut om du regular eller goofy. Dette ikke noen sånn helt bastante regler, men det på en måte ting du kan hjelpe deg med å finne ut hvilken som den rette løsningen for deg eller den du instruerer. Første hvis vi tenker oss nå at vi legger en fotball her, og så skal jeg sparke den fotballen. Så tar jeg sats for å sparke, og det som blir stambeinet mitt, det jeg står på, det det beinet som skal være nedover bakken. Altså for meg, jeg står på venstre beinet, da blir det regular. Nå skal jeg få med Mikkel inn og hjelpe meg. Her en annen måte du kan finne ut hvilken bein som skal stå først. Så hvis Mikkel dytter meg i ryggen uten at jeg ser på Mikkel, ikke dytt for hardt, så det beinet som du uten å tenke deg om setter i bakken først, som det beinet som skal stå fremover. Test gjerne ut dette her og finn ut hva som passer for deg. Men husk, dette ikke en absolutt løsning. 3/4 av de som står på snowboard, de står regular, og 1/4 de står goofy. Det kan ha noe med om du høyrehendt eller venstrehendt, men det ikke noe automatikk i dette her. Hvis du føler deg veldig ukomfortabel med å stå den ene veien, så det vel så enkelt som at man prøver å stå andre veien. En annen ting som kan være med på å påvirke hvordan regular og goofy det beinstillingen på brettet ditt, altså vinkling. Det naturlig å ha det fremre beinet litt vinklet fremover i en sånn cirka 30 grader, og så også ha kanskje en liten bøy i retning fartsretningen også på den bakre. Men her det mange forskjellige stiler. De som kjører begge veier, de har gjerne beinet rett ned i bindingene. Og så det mye smak og behag. Noen har også, veldig mange, har også den bakre bindingen pekende litt mot enden av brettet med tåa på støvelen. Så her det mange forskjellige løsninger. Så når du sier at man skal velge det som mest komfortabel, så det ikke sikkert at noen synes noen av veiene komfortabel. Så det spørsmålet den de synes mest komfortabel, den veien de bør velge å ha det fremre beinet når man står på snowboard. Når man står på snowboard, så det nesten umulig å ikke falle. Det må vi bare innstille oss på med en gang. Så da det veldig greit å lære litt fallteknikk. Og når vi skal lære fallteknikk, så finner vi et sted som ganske flatt, og som ikke så veldig isete. Her har jeg veldig myk snø, som jeg nå kommer til å gjøre dette her på. Når man skal falle på snowboard, så det veldig viktig at man ikke faller med strake armer forover, eller strake armer bakover når man faller. En veldig forekommende skade i snowboard, det brukne håndledd. Det kan være en idé, jo yngre barna å ha håndleddsbeskyttere. Også for voksne i og for seg, men det vel ikke alt så mange voksne som vil stå med det. Men det lurt i forhold til at man ikke skal brekke håndleddene. Ellers så det riktig fallteknikk som gjelder. Og det egentlig det viktigste jeg kan lære deg om å falle, det å komme så lavt som mulig. Jo lavere du jo kortere blir fallet, og sannsynligvis jo mindre vondt gjør det å falle på bakken. Jeg skal nå vise deg hvordan man kan falle fremover, og hvordan man kan falle bakover på en god måte. Dette ofte lettere sagt enn gjort, men man bør prøve å tenke på det, og i hvert fall dette må komme deg ned når du føler at du begynner å miste kontrollen. Den her en kjempedårlig idé å falle bakover i helt strekk kropp. Så kom deg ned hvis du føler at du holder på å falle.
Ok. Når man skal falle fremover, så det viktig å ikke falle rett på håndledda. Vi skal falle på hele underarmen, slik at vi glir bortover på selve underarmen. Så hvis jeg kommer ned her nå, så kommer jeg meg ned, så går jeg fremover, og så glir jeg bortover på hele underarmen. Hele underarmen faller jeg på når jeg faller fremover. Ned og få en kontinuerlig bevegelse som ikke stopper brått. Når vi skal falle bakover, så det også om å gjøre å ikke få en brå bevegelse. Rumpa får ofte unngjelde mye på snowboard. Og det vi må prøve å gjøre, det å få til en rullebevegelse. Så når jeg skal falle bakover på snowboard, så går jeg ned, og pass på ikke sette håndledda i bakken først. Så jeg går ned, og jeg faller ned, og rullebevegelse på hele ryggen når du faller ned. Rullebevegelse over hele ryggen. Det gode tips i forhold til hvis du skal falle på snowboard. Da skal jeg vise noen øvelser i forhold til å forflytte seg på brettet. For dere som vanlig å gå på ski, så har vi jo ikke stavene, og det en utfordring å holde balansen og flytte seg på brettet. Når vi skal flytte oss, så det ofte sånn at man løfter brettet, går et skritt, løfter brettet, går et skritt. Og det kan være at man velger å ha beinet foran eller bak. Det avhenger litt opp til deg. Så første øvelse beveg deg fremover med å prøve å ha beinet forover og bakover. Det at man føler at man har balansen. Bruk ikke tid på å gjøre som jeg gjør nå og gå bakover. Neste øvelse, det å utfordre dette her litt mer. Og da skal man gå i 8-tall. Så hvis du velger å gå med brettet ditt, og da du nødt til å flytte deg litt på begge sider, at du går rundt i 8-tall. På denne måten. 8-tall-øvelsen, den fin i forhold til å holde balanse. Så det neste øvelse. Det å skyve seg litt fremover. Og føle at man sklir litt rann. Man sklir litt rann mens man går fremover. Og den siste øvelsen, det at man sklir fremover. Og så plasserer man beinet inntil bakre del av bindingen på denne måten. Så man liksom står oppe med bare ett bein fastspent, og så skyver man det bakre beinet inntil bindingen for å holde balansen. Og ta gjerne og prøv litt rann, hvis du har en slakk nedoverbakke slik som jeg har, så ta gjerne, dytt fra, stå inntil, prøv å holde balansen, dytt fremover og stå fremover. Dette noen fine øvelser for å holde balansen på snowboard. Da skal vi ha noen balanseøvelser når begge beina festet til brettet på flatmark. Dette øvelser for å øve balanse på brettet og gjøre oss kjent på brettet. Første man kan gjøre, det å gå inn i grunnstilling og så prøve seg litt på hvor mye det man tør å ta på tåkant fremover, og hvor mye det man kan ta på hælkant bakover i forhold til å løfte brettet. Føle at man har kontrollen. Det veldig lurt å bruke armene ut foran som balansestenger for å holde balansen. Så at man står her og føler balansen sin. Det på tåskjær og hælskjær. En annen ting å føle å bøye seg fremover. Hvor mye klarer man å bøye seg fremover? Og hvor mye klarer man å bøye seg bakover og fortsatt ha balansen. Gjerne prøve å løfte opp brettet litt. Så kommer en viktig øvelse. Beklager av mangel på bedre ord, så kaller jeg dette for å jukke fremover. Det sånn at man skyver kroppen fremover på denne måten, og på den måten forflytter seg fremover. Den kan man godt prøve begge veier.
å bevege seg fremover og bakover med å tyngdeforskyve brettet. Løfte opp foran, og så føre vekta over. På denne måten så kommer man fremover. Det å forflytte seg. Ok, når man begynner å få til dette her, så kan man begynne på litt andre øvelser. Og da det for eksempel å prøve først en 90 grader. Da bruker jeg ofte armene til å rotere på, slik at man hopper da, tar rotasjon i kroppen, og så hopper man den veien. Denne øvelsen trenger man ofte for å sette snowboardet i fallretningen nedover bakken. Så prøv å hoppe litt begge veier, 45 grader om gangen. Og gjør det begge veier. Her det veldig viktig at denne øvelsen utgjøres på en flat mark. Hvis ikke, så vil utrena utøvere begynne å skli av gårde, og det ønsker vi ikke i denne øvelsen. Hvis de skulle få begynne å få til dette her, så det å utfordre de enda litt mer. Det å ta 180, og da trenger vi virkelig svingmoment i kroppen. På denne måten. Og så jobbe med balanse da, når man kommer tilbake igjen. Den siste øvelsen jeg har på flatmark, med beina festet i brettet, kanskje den vanskeligste. Vi kaller den for X-en, eller X-Games. Da står man på tårskjær, og så skal man hakke inn en X på bakken. Så det blir en. Men det som viktig, det å komme skikkelig på tårskjær når man gjør det, slik at man har kontrollen over brettet. Dette var noen øvelser for å holde balansen på brettet, utføres på flatmark. Da har vi beveget oss ut i bakken, og nå det sånn at vi skal begynne å ta på oss brettet. Nå har du kanskje hatt en litt anstrengende første heistur og litt sliten, og da det viktig å lære deg hvordan du skal legge fra deg brettet. Vær obs på at jeg har et brett som litt spesielt, så jeg har ikke disse hælkappene som veldig mange andre har på bretta sine. Men det man skal gjøre, når man skal legge fra seg brettet, så legger man ned brettet med hælkappene oppover i bakken, sånn, slik at ikke brettet kan rusje av gårde på egen hånd. Så det to måter, i hvert fall to måter, å ta på seg dette brettet på. En måte at du legger ned brettet, helst på en sånn bakketopp som jeg befinner meg på nå, så det ganske flatt. Men så det blir bratt ganske med en gang, så tråkker du på brettet med høyre bein, så fester du fangremma rundt det fremre beinet ditt. Hvis det regular, så det venstre. Hvis du goofy, det høyre. Sånn. Den ene måten at du står oppreist og tar på deg brettet. Strammer bindinger. Jo hardere du strammer bindinger, jo lettere reagerer brettet på dine ordre i forhold til hvor det skal bevege seg. Noen synes det veldig ubehagelig å stramme bindinger, men det veldig lurt å ha stramme bindinger. Så hvis man står på en flat mark, så kan man også sette i det andre beinet, og så man i gang. De fleste av oss klarer ikke det. Så det vi må gjøre, det at når vi skal ta det på oss, så setter vi gjerne på fangremma, så setter vi oss i en skrå bakke på denne måten. Og så tar vi gjerne, noen kan godt stå foran oss og passe på at brettet ikke går av gårde første gangen. Men så setter vi beinet i bindingen. Setter vi det i, strammer bindingene først på den ene siden,
Vi tar alltid på oss fremre bein først. Og så tar vi bakre bein, setter bakre bein i bindingen, og strammer også der. Når man har strammet det man skal, så kommer utfordringen. Hvordan komme seg opp på dette brettet? Opp i bakken. Det er min personlige mening at det er enklere å komme seg opp i bakken når man er litt nedover, enn når man er på flatmark. Det man skal tenke på er, få brettet og rumpa så nær deg som mulig. Så tar du høyrearmen for eksempel, under brettkanten, og så tar jeg venstre bak, og så skal jeg skyve den opp. Tar jeg, og så skyver jeg opp i en rask bevegelse. Og når jeg kommer opp her, så er det frem armene, og prøve å ha balansen med en gang. Bøye knærne i grunnstilling, og så er man klar for å skrense nedover. Den andre måten er at man sitter på flat mark. Det er ikke alle som liker å komme seg opp den veien som jeg gjorde nå. Og da kan man gå opp fra tåskjær. Tåskjær vil si at det er tærne som er inn mot bakken. Og det skjer på denne måten. Da må jeg snu meg 180 grader. På denne måten. Og da står jeg i bakken. Og så løfter jeg meg opp fra bakken på denne måten. Og så er det om å finne balansen med armene på denne måten. Slik tar jeg og kommer meg opp fra brettet første gangen. Dette så kanskje lettere ut enn det er. Men her er det bare å tenke på, øvelse gjør mester. Da har vi kommet til den første bakkeøvelsen. Nå står jeg i en veldig liten slakk bakke. Det er slakt på toppen, og det er slakt på flata under meg. Hvis du klarer å finne dette her, er det veldig bra, for dette er relativt sikre forhold. Stå på snowboard, det er faktisk ikke så veldig vanskelig. Hvis du klarer én ting, det er én ting som er avgjørende for at du skal klare å stå på snowboard, og det er at du er tøff i trynet, dere husker T'en i Barton, tøff i trynet, det vil si å tørre å lene deg framover. Det er helt naturlig for oss mennesker, når vi blir redde på snowboard, så gjør vi som en slalom, og da bøyer vi oss bakover. Å bøye seg bakover på snowboard, det blir helt katastrofe. Så hvis du er tøff i trynet, bøyer du deg fremover og holder tyngden fremover. Det er det som skal til, å tørre å fortsette å holde tyngden fremover for å kunne stå på snowboard. Nå står jeg her, utgangspunktet på en flate. Nå skal jeg komme meg litt fremover, og så skal jeg legge mer tyngde, 70-80% på det fremre beinet. Nå er det så slakt, så jeg må jobbe litt. I det vi legger vekten på det fremre benet, så vil brettet gå nedover fallinja. Bøye oss fremover, huske på vekta fremover. Bruke balansestenger som armer, og så glir vi bare fremover. Holde vekta fremover er viktig. Og så glir vi fremover til det stopper av seg selv. Det er den første øvelsen. Det er ikke alltid det er lett å finne et område som er så slakt og fint som det jeg har her. Men det er hele tiden å gi tilbakemelding til den som skal stå. Det er følgende. Flytt brikket langt fremover, eller langt nedover i bakken. De er nemlig veldig interessert i hva som skjer nede på snowboardet. Så løfte blikket, holde grunnstilling, frem armene, og trykke på frembeinet, det som er nederst, det som er regular beinet, venstre beinet for meg som står vanlig. Gjør denne øvelsen gjerne flere ganger, og det er altså det som er det naturlige beinet ditt som skal legges trykk på. Her er bakkeøvelse nummer to. Den kaller vi for sideskrens. Den kan man gjøre enten med på hælskjær, sånn som jeg står nå, at det er hælen som er innover bakken, eller på tåskjær. Jeg skal vise begge deler. Det man skal gjøre, det er å gå inn i grunnstilling. Jeg pleier å bruke armene fremover, komme litt ned, jobbe litt opp og ned for å holde balanse.
Det vi skal gjøre nå, det at vi skal prøve å gli rett nedover. Vi skal ha vekta fordelt 50-50 på beina. Brettet skal ligge 90 grader mot fallretningen som er nedover bakken. Og så skal jeg slippe opp litt etter litt. Og det man skal prøve på, som ikke er lett å begynne med, det er å slippe opp jevnt. Til å begynne med så er det gjerne sånn brå bevegelser, til man lærer seg dette her balansemessig. Og man blir veldig sliten når man tar denne øvelsen. Så det jeg skal prøve nå, litt bøy kneet i grunnstilling. Titte langt nedover i bakken. Alle er interessert i hva som skjer nede på brettet, men blikket skal være langt ned i bakken. Det skal være bøy knærne, det skal være armer ut, og så går man fremover på denne måten. Og så skal man skli nedover. Her er det faktisk lurt å ha litt bratt bakke. Så sklir man fremover, prøver å holde jevnt trykk på begge bein. Her er det ofte noen som får mer trykk på det ene enn det andre, og da må man bøye seg mot, vekk fra den veien som er nederst på brettet. Så jeg fortsetter nå, går nedover, sklir nedover på denne måten, titter langt ned i bakken. Og så kan det være lurt av og til å sette seg ned og ta en pust i bakken. Dette her var traversering på hælskjær. Og så skal jeg vise skrensing på tåskjær. Her er det sånn at tåa mi er nærmest bakken, dermed er det tåskjær. Så kommer jeg meg opp, det som gjelder nå, jeg skal komme meg opp, jeg skal løfte blikket oppover i bakken. Også her er det lurt å bruke armene som balansestenger, bøye knærne i grunnstilling. Men nå skal man altså ikke titte nedover bakken, man skal titte så langt som mulig oppover bakken, ikke ned på brettet. Og så prøver man å få jevne oppslipningsbevegelser, ikke sånn veldig rykkete. Så går man bakover, prøver å ha jevnt 50-50, trykk på brettet, titte oppover. Av og til så må man titte at det ikke er noen i veien, men ellers så slipper man seg nedover fallinja med 50% trykk på hvert bein. På denne måten her. Og når man må hvile, så går man bare forsiktig inn mot kanten igjen, inn i bakken, og så setter man og hviler på knærne. Mange synes denne er enklere å komme seg opp på og skrense nedover, men mange synes det er ubehagelig å ikke kunne se hva som skjer nedover foran seg i bakken. Så da er det å stoppe opp av og til og titte hva som skjer, og så kan man fortsette å traversere. Unnskyld, å skrense rett nedover. Da skal jeg vise hvordan man via en hjelper kan lette dette her med traversering nedover. Nå har jeg fått Marius Sporty å stille opp og være hjelperne min. Det som er viktig her nå, det er hvis Marius tar fram armene sine i en supportstilling, som jeg kaller det, og bærer et brett. Så skal jeg som nybegynner kunne hvile armene mine på Marius, så jeg føler meg trygg. Men det som er målet til Marius, det er at han etter hvert skal bøye seg litt lengre ned. Og at han oppfordrer meg til å slippe armene. Men at armene er der, slik at jeg kan ta i dem hvis jeg føler meg utrygg. Dere skal også få et annet godt tips. Hvis jeg nå gjør oss klar i bakken, Marius, så setter jeg meg her. Så steller Marius seg opp, så setter han beinet, det ene beinet inn under brettet mitt. Samtidig som han hjelper meg opp og drar meg opp. Nå så skal du ha beinet fortsatt under. For nå hviler jeg i en hvileposisjon der jeg støtter brettet på foten til Marius. Og så kan vi begynne. Og da går Marius inn i support-situasjon. Jeg tar armene mine og holder på Marius. Så tar du vekk beinet. Og så sklir vi for eksempel nedover, og du går nedover. Og så skal jeg oppfordres til å slippe armene. Men jeg kan gå ned og ta i armene hvis jeg føler meg usikker. Og hvis jeg faller bakover, så må Marius ta meg imot, så jeg ikke faller. Samme kan vi gjøre med traversering. Hvis vi går bortover her nå, Marius, så skal ikke du holde, men du skal under armene mine. Slik at jeg, når jeg sklir bortover, kan ta på deg hvis jeg blir usikker. Det er veldig viktig at man hele tiden oppfordrer de som blir supportert til at man skal klare seg på egen hånd.
Hvis ikke, så blir det gjerne sånn. At man liksom holder seg fast i den som skal støtte. Og så blir det mye vanskeligere. Da har vi kommet til bakkeøvelse nummer 3. Det traversering. Vi skal traversere på to måter. På hælskjær med hælen inn mot bakken, og på tåskjær med tåa inn til bakken. Mange syns at det enklere å traversere på hælskjær enn hva det å traversere på tåskjær. Så vi starter utgangspunktet med brettet 90 grader på fallinja, 50-50 tyngde på beina. Og så går vi i grunnstilling. Dere husker den, spille gitar. Gjerne peke i den retningen du har tenkt deg. Så legger vi, for i det vi peker så forflytter vi tyngden fremover. For nå skal vi flytte tyngden over på fremre bein. Slik at automatisk brettet vil gå litt nedover fallinja. Og vi vil begynne å bevege oss bortover i bakken på skrå. For å bremse opp farta igjen, så flytter vi vekta tilbake til midtstilling med jevn vekt. Da skal vi prøve det her. Jeg legger mer trykk på fremre bein. Mer vekt på fremre bein. Og sklir da bortover. Til jeg stopper opp. Så, hvis man klarer, uten å gå ned og sette seg, så prøver vi da andre veien. Da det altså vekten på det høyre beinet for meg nå. Og så prøver jeg å traversere bortover andre veien. Og på den måten her traverserer vi oss ned bakken. Jo mer rett fallinje det nedover bakken, jo enklere det. Hvis det en veldig skrå og skjev bakke, så ender gjerne nybegynnerne i ene enden av bakken veldig lett. Så rett og fin bakke veldig ålreit. Nå fortsetter jeg å prøve trykket på fremre bein. Peker den veien jeg skal. Ups, der falt vi. Det ikke farlig. Det bare å komme seg opp igjen. Peker den veien vi skal. Og så stopper vi opp. Og så traverserer vi eventuelt andre veien igjen. Dette her må gjøres i hvert fall en eller to ganger bakken ned. Så har vi traversering på tåskjær. Da skal man stå i bakken, titte oppover i bakken. Og så skal vi igjen i grunnstilling. Og så bøy knærne. Og så skal man ha mer trykk på, for mitt nå, det høyre beinet. Det jeg skal den veien. Og da det igjen lurt med balansearmer. Og så tar jeg trykket fremover her. Og så sklir jeg bortover. For å bremse opp, så tar jeg litt trykk på begge bein. Og så tar jeg trykket fremover og peker den veien jeg skal. På denne måten. Og på den måten så traverserer jeg bakkens lengde. Prøv gjerne å ta ganske lange traverseringer. Og ikke sånn 4 meter den veien og 4 meter den veien. Så lange traverseringer over bakken som mulig. Så det viktig at denne siste traverseringen på tåskjær, den må du også lære deg, selv om det virker mye enklere å traversere på hælskjær. Da skal vi komme til bakkeøvelse nummer 4, og nå skal vi forberede oss på sving. Men vi skal ta først en forberedelseøvelse som heter halvsving. Det jeg skal gjøre, det at jeg først skal traversere, så skal jeg slippe brettet rett ned fallinja, for jeg retter det opp igjen i samme retning som jeg traverserte. Dette en øvelse for å lære oss å legge tyngden fremover. Det umulig å gjøre denne øvelsen hvis vi legger oss bakover. Så nå begynner jeg med traversering. Så slipper jeg meg ned fallinja, og så retter jeg opp igjen. Og det handler om vektforskyving. For når jeg skal rette meg opp igjen, ja, da retter jeg vekta tilbake igjen til midten for å rette opp dette her igjen. Det lurt å peke hele tiden den retningen du skal. Ok, jeg begynner med traversering. Traversere bortover.
Så la jeg den falle ned fallinja. Men så retter jeg opp igjen og går bortover her. Jeg har da gjennomført en halvsving. Da har vi kommet til bakkeøvelse nummer 5, og det er selve svingen. Og jeg skal ta nå fra hælskjær til tåskjær først, og så skal jeg vise den andre etterpå. Først så er vi her. Jeg skal bare banevise det nedover her nå. Jeg står nedover nå, traverserer, så går jeg ned som om jeg gjør i halvsvingen. Her når jeg er her nå, så er det altså viktig at jeg har trykket på fremre del av brettet. Og så er det at jeg skal hele tiden peke dit jeg skal. Og jeg pekte jo først fremover, men nå skal jeg peke den veien jeg skal. Slik at tyngden kommer fremover. Han er ikke bare fremover på brettet, men han går også i retning av den veien jeg skal. Og så kommer det viktige. Det er det bakre beinet mitt. I det jeg legger tyngden fremover, så skal jeg nå slå. Det kalles å slå over. Dette her er en skrensende sving. Så det jeg kommer over her, så skal jeg vri bakbeinet rundt. Og det får vi ikke til hvis tyngden er på bakbeinet. Da klarer du ikke å ta den halvsirkelen med beinet. Peker over, og så drar man den rundt. Ok, nå skal jeg vise hvordan man gjør det på brettet. Her er det utrolig viktig nå å tenke på grunnstillingen. Tenk på å stå med bøyde knær, stå i gitarstilling, peke den veien vi skal, bæsje på brettet og være litt tøff i trynet. Ok, da kommer jeg. Skrenser bortover, peker dit jeg skal, ned fallinja. Og så slår jeg over i en skrensende sving. Og så kommer jeg til den svingen som de fleste syns er vanskeligst. Og som en del mennesker faktisk aldri klarer. Men det handler om å tørre. Det er fra tåskjær til hælskjær. Og det er altså å svinge altså med ryggen mot bakken rundt. Hemmeligheten. Den er å bøye seg fremover, vekten på fremre bein, og peke den veien man skal. Man slipper brettet ned fallinja, og så slår man denne veien. Altså man slår en halvsirkel med bakre bein. Det går ikke hvis tyngden er på bakre bein, tyngden må være på fremre. Ok, la oss prøve. Traverserer først bortover, så ned fallinja i halvsving. Og så slår jeg helt rundt. Tyngden må være på fremre ben. Traverserer, ned fallinja, og så slår vi. Hemmeligheten, den er å tørre å bøye seg fremover slik at vi får vekta fremover. Og vi må skifte vekta fra tåskjær over til rett og så til hælskjær i det vi går rundt. Da skal vi prøve å vise via Marius, som skal være hjelpelærer nå, hvordan man baner en sving. Det er veldig viktig at ikke jeg henger meg på Marius nå, men prøver å gjennomføre den på egen hånd. Marius skal være her som en sikkerhet for meg, som er litt utrygg. Vi begynner med å traversere, så gå over i halvsving, og så er det viktig at jeg tar tyngden fremover og slår brettet mitt rundt. En gang til. Jeg kommer her, peker inn dit jeg skal, fremover, og trykket er på fremre bein, og så lager jeg en 90-graders sving med bakbeinet på denne måten. Den skal vi prøve å få til mens vi baner denne øvelsen nedover bakken. Ok. Marius kommer frem med armene. Jeg prøver å holde de lite. Vi kommer ned.
Jeg går ned i halvsving, vekt fremover og slår over. Og her kan jeg støtte meg i Marius for å holde bevegelsen. Når det gjelder å bane sving andre veien, så er ikke det veldig lett. Men du kan prøve, Marius, hvis du går opp på andre siden. Sånn. Så er det mulig å bøye litt nedover og slå her også. Men den er mye vanskeligere å bane enn andre veien. Da skal vi prøve å sette sammen det vi har lært i bakkeøvelsene. Nå skal vi traversere og svinge begge veier, og det kalles rett og slett for å stå på snowboard. Det at vi kjører de forskjellige løsningene vi har. Ok, her skal vi titte. Det vi gjør nå, det er at jeg faller fallinja, og så svinger jeg mot den ene siden, og så svinger jeg mot den andre siden. Og så er det ofte enklere, og når man skal traversere bortover et relativt rett strekning, så synes jeg det ofte er enklere å traversere på tårskjær, men det er litt personlig. Ok, vi traverserer, svinger først den ene veien, og så svinger vi den andre veien. Husk hele tiden på å peke i den retningen du skal, da er du med på å flytte tyngdepunktet riktig hele tiden. Så vis deg selv veien, må peke den retningen du skal. Så til slutt, hvis det er noen som er interessert, så skal jeg vise litt om hopping. Jeg er for gammel mann til å hoppe alt for mye, men jeg skal vise deg litt teori om hopping. Jeg skal vise deg to hopp. Den ene heter Ollie, og den andre heter 180. Og jeg gjør egentlig disse hoppa av ren muskelkraft og rotasjon. Så nå skal jeg vise først på bakken, på ren bakke, stående helt stille, hvordan jeg gjør en Ollie. Og en Ollie, det er at jeg først løfter opp den fremre beinet mitt, og så lar jeg tyngden overføres, og så løfter jeg opp det bakre beinet mitt. Slik at jeg får et hopp som ser noe sånt nå ut. Først det fremre, så det bakre. På denne måten. Dette hoppet kan du prøve når du har litt fart. Og så det enkleste, det er hvis du kommer bort til en kant sånn som dette her. Og akkurat i det øyeblikket du kommer over kanten, så tar du her, kommer du over kanten, og så bruker du kanten til å hoppe med. Det er den enkleste formen for hopp.